Da står jeg her på Fossegarden campus med assistenttrener i Sogndal, Rune Bolset. Nå er vi i starten av januar. Og hvordan vil du oppsummere 2021-sesongen for Sogndal? Ja, 2021 vil var, var en veldig spesiell sesong. Med, der vi hadde veldig mange utfordringer i, i forhold til skader. For, så helt tidlig, så, så hadde vi, vi hadde ute en hel del spillere tidlig på året som gjorde at da uh, vi starta sesongen, så, så mangla vi, vi manglet veldig viktige spillere. Uh, vi, vi kom dårlig i gang, uh, og det ble ganske kjapt et stykke opp da, til, til de beste. Og så uh, så henta vi oss veldig fint inn en periode og, og meldte oss litt på, og så, uh, og så fikk vi nye utfordringer. Med, med, men flere skader seinere, så det ble på en måte en kamp uh, hele høsten om å, om å komme inn i, i kvaliken, og, og det klarte vi til slutt da, med, med nebb og klør. men uh, ja, Så det var en, det var en vanskelig sesong uh, der det skjedde mye hele tida. Med, med langtidsskadde spillere, og uh, ja, og så fikk vi den hjertestansen med Emil oppå det hele, liksom, så uh, ja, En tøff sesong, men uh, vi kom oss inn i kvaliken, som, som var målsettingen utover høsten. Er det denne uh, kvalikplassen uh, at de klarte det, du er mest uh, fornøyd med? Ja, det, det er det. Det var som sier, en, en utfordrende sesong uh, totalt sett. Og, men, uh, ja, guttene skal ha kjempekreditt for måten de jobber på og biter seg fast hele veien. Og vi, så at vi kom, kom oss inn i den, og så, så er vi selvfølgelig skuffa med, med hvordan den kampen i Oslo endte til slutt, da. Men såg du igjen det da de jobba med på, på trening i kampene? Ja sånn, Det ble litt stykkevis. Øh, og det er litt de utfordringene igjen. Da, som, som vi hadde. Så ble det ble veldig mye, øh, veldig mye nye konstellasjoner hele veien som gjorde at en måtte, måtte bygge litt på nytt. Da. Uh, og så, øh, ja, så Sivert og Kristoffer Walsvik reiste ganske samtidig, der, som gjorde at en del... Nye konstellasjoner kom til på midtbanen. der. Så, så det, det var på en måte sånn liksom, Vi måtte hele veien bygge, bygge litt. Så, uh, men tidvis så var vi veldig bra, og tidvis så, så var det litt liksom, sånn uh, Ja, at det hakka litt. Men uh, vi var med hele veien. Uh, vi var med i hver kamp vi spilte. Uh, og så Ja, så er det vel sånn Totalen er vel det at vi vi skåra litt for lite mål, vi trengte litt for mange sjanser for å skåre. Og så var vi blant de mest solide lagene bakover på banen. Det, det viser jo målforskjellen vår litt. Så det, så det blir jo en, en nøkkel inn mot neste år å skåre mer mål, rett og slett. Hvordan ble laget prega av at det stadig vekk var restriksjoner og korona i, i Norge? Ja det, Alle lagene har jo blitt det, på en måte, så det, det har nå vært noe som ja, Både i sesongen i fjor og, og året før så har det jo på en måte vært ting, ting hele tida. Og du må på en måte ja, med, I oppkjøringa var det restriksjoner, og så letta det litt, og så, så en må bare forholde seg til at det det svinger litt. så Fotballen, som alle andre bedrifter og hva det skulle være, må forholde seg til at det er en del av bildet nå. Men jeg, jeg syns spillerne har takla det på en, på en veldig god måte. Og, så jeg tror ikke det har preget noe mer enn noen andre. Nei, nå møtes Nå kommer vi spillerne i morgen. Og vi skal starte arbeidet for fullt, egentlig, med, med å skal trene godt her nå uh, ut måneden. Uh, og så reiser vi, til, reiser vi på treningsleir i, i, uh, i februar til vi arbeider og får testa oss der mot uh, bra motstand. Uh, og seinere skal vi ha masse fine kamper mot uh, mot, uh, mot bra lag, så uh, ja. Nå bare gleder vi oss til å, til å komme i gang. Noe av de signerte proffkontrakt på, på tre lokale spillere. Det er iblant uh, Eirik Flataker, som uh, har spilt for, uh, for Sogndal 2 før. Fortell litt om, uh, om disse tre spillerne. Ja, det er tre veldig spennende spillere som vi har stor tro på. Som har Ja, du har Erik, som, som kom fra Måløy. Eh, var en del av Sognlan 2 i fjor, trente mye med A-laget. Eh, og gjorde sakene sine godt. Veldig seriøs og flink i, i treningsarbeidet. Og han har ja, nese for mål. Så han eh, gjorde det godt på, på landslaget her i i høst, og uh, så det er en spiller som vi har kjempetro på vil ta vi nye steg i, i åra som kommer. Så har du Sondre Ørjasæter fra Stryn. Uh, ja, Vært i et veldig flott treningsmiljø oppe i Stryn. Uh, Utvikla seg hele veien. Uh, teknisk god spiller, god på små flater. Uh, kreativ. Uh, det blir et veldig spennende tilskudd. Uh, litt annerledes type enn en, uh, en del av de andre spillerne som han vet passe godt inn i, inn i troppen vår. Uh, så har vi Kristoffer uh, Steinseth fra Florø. Uh, er vel den jeg kjenner minst av de sånn, uh, og sett minst. Men, uh, Sett noe fra, fra G16 Nasjonal i fjor, og når du hører med de trenerne rundt der, Terje, og, og de som har vært rundt, så, så er det mye godord. Det, det er en veldig hardtarbeidende, løpssterk, god med ballen. Bra frekvens i beina. Ja, og så er han unge da. 05, så det ja. Veldig spennende å han også i, i tida som Hvordan ser spillerstallen ut uh, ellers? Nei, det, blir jo, det har jo gått noen spillere ut da, ifra, ifra i fjor. Og Så har vi så tre nye her inne nå, um, så det blir vel uh, Og det kommer vel til å komme noen nye fjes utover, så, så troppen er vel ikke helt fulltallig. Sånn Men vi, vi starter med en fin gjeng her. Det er en gjeng som vil mye og som er superklare. og så, så får vi se etter hvert hvordan, hvordan den endelige blir da når, når det nærmer seg. Men er det viktig å, å møte best mulig motstand i, i treningskamper? Ja, det er klart at det, det å få testa seg med god motstand er viktig. og så er, er det det å få å ha ulike motstand òg er viktig for å på en måte kunne ha, få trene på ulike ting. Så, så det å ha variert motstand tror jeg er viktig. Men å få, få testa seg mot gode lag er selvfølgelig viktig.